Hjertelig velkommen til video hvor jeg mest sannsynlig kjente å drite på meg selv av skrekk. Vi spiller Outlast 2, verdens mest jævligste spill. Og hvis det ikke er det, så kårer jeg det personlig selv til verdens mest jævligste spill. Jeg hater skrekkspill, jeg hater skrekk for meg. Alt som handler om skrekk, jeg hater det. Virkelig, altså, du får ikke med at du går i et hus som er svart litt på natta. Du gjør jo ikke det. Ikke i det hele tatt. Men så er jeg jo allerede stereotypen, altså tenker jeg, ah, spiller en skrekkfilm på kanalen. Det setter meg kjempeartig. Elsker når folk bestemt selv, hæ? Dette blir dritspennende, ikke sant? Ok, så jeg tenkte å skru absolutt all lys som er her, og... Hvorfor ser det her så sinnssykt realistisk ut? Grafikken her er jo bare insane, da. Altså, planen var jo det å skru av absolutt alle lysene som var her, og spille i mørket. Men jeg må ha på et lys, sånn at jeg skal filme facecam-videoen der her. Ok, så i alle fall, vi er et helikopter. Det kom en liten tekst på starten av videoen, at det her er tydeligvis, det her er kona mi. Jeg er mannen, vi er rapporterer. Vi skal etterforske et eller annet, vi skal filme alt, så... Jeg kjente det var spennende. Ok, så skal jeg filme en intro. Den er grei. Ok, den er grei. Skal vi skjønne hva jeg har brukt den her? Wow! Eikis, du skal styr det helikopteret riktig, ja. Det er vanskelig. Ok, skal vi se. Filme. Åh, vi kan zoome jo! Wee! Jeg kan ikke filme. Hvordan bruker man det kameraet her? Uts. Jeg svimmer, jeg vil ned, kan vi ringe til politiet? Jeg vil ned. Jeg orker ikke det lenger, jeg. Nei, men skjer man det? Altså, for det første, man kan ikke filme en innenfor helikopter, det er jo for mye bråk til det. Det går jo ikke. Ok, så nå krasjer jeg med å døve ut igjen det. Ja, men ser man det. Outlast 2. Å, herregud, hvor jeg koser meg. Fy flott, jeg koser meg gløgg, jeg, folkens. Jeg koser meg så masse, hæ? Ja, jeg koser meg så masse, men dere her. Å, dette er bare fantastisk. Vi starter på en skole, ja. Herre var jo koselig, da. Herre var jo kjempekoselig. Jeg gjorde ikke dere der. Bæ! Kanskje jeg skal skremme dem i stedet for. Ok, Tutusika, first place. Åh, du ser flink! Bæ! Eikis, ikke gå i gangen! Har du med avgangspost, eller? Kom tilbake hit, tror jeg ikke at du går i gangen uten avgangspostet ditt. Gud, Jesus mener jeg. I got my eyes on you. Men hvor er dørene egentlig? Er jeg på gangen sånn, eller? Så vi skal ut. 1995, high school final exam, blablabla, ok. Dere har eksamen, ok, gøy, folkens. Dere har eksamen. Åh, hallo, Jessica. Du, det kommer en strøm med masse blod bak deg. Ok. Who really knows? Ok, men jeg kødde ikke, altså. Dette spillet ser så realistisk ut. Virkelig, han som har laget dette spillet her. Stående applaus. Så det ser ut som vi overlevde helikopter-crashen. Det gjorde ikke dem her. Nei. Ok. Objektiv, fin lynn. Skal vi se, kan vi se den her? Kan vi spille? Kjenner du? Du kan se henne i filmen. Nei. Ut. Ok, det er lettest. Så det her gir jo egentlig ingen mening for min del, egentlig. Oi. Det var ikke meningen at vi skulle oppe der, nei. Ok, beklager. Det var ikke meningen da du var vi også. Ok, da er vi ferdig med spillet. Greit, da snakker vi. Ok, tusen takk for at du så på. Da skal jeg hjem. Ja, for hva er den fantastiske tilfelligheten da plutselig ser det en... Hva skal jeg si? Plutselig ser jeg det bare en vei opp hit. Hva er tilfellet han er?
Herre Jesus fred Kristusk. Ok, så da skal vi finne kona vår. Hvor har vi kona? Important event should be captured on video. Ok. Ok, så ting som er viktige, det skal vi finne til Sylve. Her er sprukkassen, altså night vision shit. Jeg hater sånn night vision opplegg. Og ikke bare dette, jeg hater det, ass. Got him. Her er neste, ass. Jeg ser ikke en dritt, jeg vet, jeg må bryte av night vision-greien. You can look back by holding alt. Ja da, for det er jo trygt, he. Nå må ha man en egen knapp på spillet for å se bakover. Da vet man at da er man dille ute. Hey, vi fant i alle fall en by. Det er lovende. Eller er det ikke lovende? Er det det? Det er en freak, ass. Det er særlig freaky. Det er nifs, ass. Ok, vi kommer til huset. Kom til huset. Er det så bakker vi på, bare? Eller så åtte vi. Jammed. Her er korn. Den var jammed. En og andre måtte ha kommet seg inn på det. Nope. Ok, ja, men den er greit. Da går oppdagelsesverden veien videre. Ut på nye eventyr. Det er jo fantastisk, ikke da? Hæ? Elsker nye eventyr. Hallo? Oi. Oi. Ei. Hva som skjer her? Sier du hate han der? Ok, plukk opp det. My sweet Ellie, I can't bear what we've done, not being apart from a little one, so I'm going and help. Hoping you forgive me. Så, faren har drept seg selv. Ei, det er jo veldig, veldig bra da. Det er jo nydelig. En bra start. Plukk opp batteri. Jo, vi trenger det. Spennende. Her har vi ikke muligheten ting. Oi. Hva er det som gjorde det? Jammed? Ja. Vet ikke om det var meg eller ikke som gjorde det der. Men nå ble det veldig stilt her, ass. Hallo? Det er helt morsomt, ass. Hallo, kompis. Du, jeg har mistet kona mi. Nei. Ikke prate villig. Den er grei. Nei, men jeg trenger ikke prate med dere, da. Hvis dere skal ha sånne skitunger, trenger ikke prate med dere. Au! Hey, kiss! Tenkte å være barnsla, hæ? Jeg har gjort en dritt! Jeg har ikke gjort en flue fra tred! Du har drept kua, du! Jeg elsker å se på innvårene til kua, som er ganske detaljert også. Digg! Elsker innvårene til ku! Det er så mye drit der, ass! Det er så mye skit og kødd og tull! Bakke på døra! Hallo! Vil du ha lodd? Vil du ha lodd? Det er mye skriking her, ass! You can hide by crawling in bed. Det må jeg ikke gjøre, jeg er ikke en pyse da. Hallo? Dear father, all loving God, continue to bless me with Dette var masse greier som jeg ikke ønsker å lese og ikke gidde. Ok, to open window, press det. Så hvis du åpner vinduet, ja. Nå kjenner jeg pulsen min begynner å bli høy her. Nå begynner jeg pulsen min å bli høy. Ikke gjør det der igjen. Virkelig ikke. Drit i deg. Som når du har dead bolts. Ok, jeg skjønner ikke hva man på det. Ok. Det er sånn det fungerer, det spillet her, ja. Spennende. Og nå begynner det å bli urovekkende mye kors her. Hvorfor er det så mye kors overalt? Hater det å spille her. Hvorfor spiller jeg egentlig det her i spillet her, egentlig? Det er sånn idé jeg bare. Hva er det som starter her? Og her skal vi! Hei, la oss dra inn en plass hvor det står Satan, hvor det går under bakken med kors på. Her er jo superkristne folk som bor jo. Og så skal vi plutselig gå til Satan. Med en krybbe.
For herre er jo ikke skremmende helt tatt da. Midwest, the baby is coming, ready the knife, the baby is coming, knight's midwife, mode to enemy, stay within, God's creation, stay within, hallelujah, stay, ok, det her er drivet en sang. De har, han drept en unge, eller? Ah, det blod er jo. Ah, kiss. Drept han barn? De drept barn her. Satans barn. Ja. Vakkert. Veldig, veldig vakkert. Går i unga, ja. Dette er jo ikke bra, vet du. Ja, men siden jeg dreper unga, så dreper de ikke meg, for jeg er ikke en unge. Jeg er en reporter. Jeg skal filme hva som skjer. Du skal snakke. Ah! Åh? Hei, damme! Hvordan går det med deg? Ta batteriet, da. Du trenger sikkert ikke, du. Det er batteriet tilhører meg nå, faktisk. Stygg dame som plutselig skulle gå etter meg med noe skummelt i hånda. Som tydeligvis så ut som en pickaxe. Jeg går inn her, da. Går inn i huset sitt, da. Ja, for her var det ikke noe spennende, da. Her er kjøtt. Enda batteri. Det lover jeg godt. Åpne døra. Det kan vi ta og gjøre. Så hvis du... Så hvis du vil ha lodd, hvis du vil ha mat, så kan du komme inn her. Vil du ha vann? Et eller annet? Kom inn, ta turen. Hjertelig velkommen. Ok, du vil ha ikke ha lodd, hæ? Du vil ha ikke ha lodd. Prøv da, hæ? Et vits, Jan. De kom, ok, de kommer seg inn, ja. Ja vel, ok. De kommer seg inn, ja. Da springer vi, da springer vi. Hjelp meg, gutta! Hjelp meg! Ah! Ok, jeg tror vi skal vi hitover. Jeg vet ikke. Hva mener du med det? Ok, vi tar og heal oss. Hva som skjedde der? Hva som skjedde der? Ok, jeg har spring. Slutt å grin. Slutt å grin. Spark deg rumpa. Nei. Det var kanskje ikke meningen der. My love, please settle as long as you can. Philip. Skjønner ikke det her, altså. Det her gikk mening. Ikke mening. Gir ikke mening, gir ikke mening, gir ikke mening. Her er fett da. Her er kult. Yay! Nå som jeg har crashlandet i fjellet, finnet kona mi, så har jeg selvfølgelig lyst til å besøke kirka. La oss bare gå i kirka. La oss gjøre det. Altså, det at bare at jeg er her og skal inn i en kirke, det synes jeg bare er helt utrolig. Jeg synes det er bare helt galskap, egentlig. Ok, her var det litt lys. Der går jeg ikke inn. Jeg går allerede inn her, for her var det tydeligvis brev. Det går bra, bra, bra. Ok, gir ikke mening. Der har vi store boba fått igjen. Sånn, åpne døra her. Og så beveger vi oss videre. Ja, jeg skal bare se lodd da. Ja da, jeg skal bare se litt lodd til dere. Ja, litt flakslodd. Kjempebra. Da fant vi alle fra nøkkelen. Ikke ta på meg, ikke ta på meg. Og så tar du på meg. Jeg sa ikke ta på meg, altså. Vi tar dere skittende fingrene dine her. Ok, vi kommer til å ta på videre. Hei, jeg digger å spille her. Det er kjempemorsomt. Ok, jeg er sikkert spent på hva som skjer her. Vi er inne i kirka, tilvis. Herregud, skummelt. Batteri, aldri sagt å ha med. Boba Fett. Får vi følge med han her? Jeg tror jeg ikke vil gå inn her. Jeg tror jeg vil gå opp i andre etasjen i stedet for. Legge meg søv. Vent til det blir morra. Inni senga, eller så har vi også enda et brev. Skjønner ikke. Beklager, kompis. Jeg er ikke interessert i å lese her. Nope. Sorry. Åh!
der er kona mi, jo. Ok, hopp ned. Hey, we're finally reunited. We are finally reunited together. Ok, vent til å spring. Ja, ok, spring da. Jeg tar med oss et datt. Du, jeg tror du trenger å springe, så fort, altså. De kommer ikke. Altså, det er Guds hus, hæ? Folk kan ikke dø i Guds hus. Det går ikke. Gud er jo her for å beskytte oss. Oh shit. Ja, nå kommer de jo. Du vil springe. Ja, altså, jeg kan ikke gjøre noe som helst, da. Jeg må bare, jeg må bare vente egentlig på hva som kommer til å skje. Altså, jeg kan snu meg og se rundt da, men ellers så kan ikke jeg snu meg tilbake. Ja, det kan jeg. Det blir bare høyere og høyere, egentlig. Ja, jeg skjønner at du vil ut da. Jeg vil ut deg også. Tror jeg gidder det her? Jeg har ikke et sexspill. Hvorfor hater de oss så utrolig mye egentlig? Kan ikke vi joine kulten vår, så kan ikke vi være kompiser? Ja. Ouch. Nå døver jeg ut da. Hva gjør de da? Åh, hva i alle dager? Får vi hjelp, eller hva skjer nå? Hæ? Hæ? Er det aliens, eller? Dette er bare bizarr, ass. Dette er bare... dope, ass. Herregud, fred, Kristus, Jesus. At det virkelig går an. Klarer ikke å beveie deg, du kompis. Du kan ikke beveie deg. Ok, da er vi på ungetur. Da drar vi på en ungetur, ass. Se her, ja. Herre er jo fantastisk. Enda mer. Spesielt. Ja, hva mener du da? Kan vi komme meg på det? Nei, ikke noe badefest. Jeg har ikke lyst til å være med på det badefesten din. Gå og lei deg. Det er sent. Gå og lei deg. Og så kjører du der igjen. Ah, shit. Nå er vi i skolerom, ass. Nå er vi i klasserom. Ta oss turen hit. Hey.
I'm sorry, I have to do this. You should have loved me. You should have helped me. Jesus, forgive me. I don't know what to do. I'm so sorry. I'm sorry I have to do this. You should have loved me. You should have helped me. Jesus, forgive me. I don't know what to do. I'm so, so sorry, Jessica. I remember this. Ja, det husker ikke jeg, kompis. Sorry. Jeg husker ikke det. Beklager. Jessica? Hallo, rektoren! Hallo, rektoren! Oh! Alright, vi skal gå mot exiten. Ikke snakk om jeg skal være på skolen her lenger da. Det er snøstorm, ja. Ja, det er Norge det der. Dette er i Norge. Åh, hvor fantastisk det er. Nå har vi kommet til Norge, vi. Her er jo snøstorm. Full kaos. Perfekt. Perfekt. Og så er vi tilbake. What? Dette gir ikke mening. Altså, jeg skjønner jo at de introduserte at vi var reporter og skulle lage en reportasje fra her her, men egentlig det er alt jeg skulle. Altså, det eneste jeg skulle var bare å se lodd. Altså, jeg skulle samle inn penger til guttegjengen min, husker jeg på Fede Granka, jo. Gutta. My name's Ethan. I gave her a chance to run. Spun them idiots some stories. I've been gifted with talk my whole life. You probably noticed. Jane Doe. Sorry? Your daughter. She was 8 months pregnant. Blonde hair, cut like a boy's. Yeah. What do you know? You seen her? It's why we came here. Is she all right? Please, mister, just tell me she's okay. Oh, I don't know. Det var derfor de kom dit for å lage en reportasje om det er om datteren hennes. God bless you. Come on. Get you inside. Ok. Tydeligvis vil du ha meg likevel. Lukk en dra. Hey there. You really busted your head open, didn't you? Ja, gjorde det. Men legg meg den, egentlig. I should head down to Ruth Cellar. I'll bed down there. You can hide. Okay. Till you're fixed up. Den det. Alright. Jeg lover. Garantert. Han låser meg. It's alright. You just relax here, I'll keep you safe. You rest up and heal. Ja, men herre var jo skikkelig trygt da, he. Herre var jo trygt. Nå er det action her. Nå er det action. Åh, det kjenner jeg jo! Ja. Spring, kompis! Spring for livet! Hun skal ikke ha lodd, skjønner du her? Jeg har snakket med dere før, du skal ikke ha lodd! Hun skal ikke ha lodd! Spør om hun kanskje vil ha noe kjeks eller noe sånt der. Det er kanskje dorulla. Hun er litt hissig da, hun har ikke spist så veldig mye. Du skulle ha hørt meg. Prøv å tilbå noe annet. Hun er litt hissig, hun har ikke spist i dag. Det lukter og... Det lukter PMS i lufta liksom. Ja da, det var da noe gross og alt hvor jævlig det var. Heido, ha det bra. Ha det bra. Sorry, ass kompis, du skulle ha hørt på meg, ass bro. Sånn gikk det. Sånn gikk det. Ja. Men dere gamle damer kan ikke komme seg så langt da. Virkelig ikke.
Ikke så fort i hvert fall. Men det er jo ingenting spennende her da. Hallo! Ta på siste da. Nei, du tilbyr ikke noe mat eller noe sånt. Jeg sa til gammel forrige kissen, han er sur, ok? Dama er sur. Ser du hva er sur? Bare et fisk på, takk. Prøvde å sa det, jeg prøvde å si det. Men ingen vil tydeligvis høre på. Da får det bare være sånn da, enkelt dritt. Nå er vi på sporet, vet du. Tore er på sporet. Det er Fredrik på sporet. Hello? Hva vil? Au! Ok, det fikk vi ikke. Ok. Hei? Sorry. Det var ikke meningen. Beklager. Ok, så da er et spørsmål nytt. Så da er spørsmålet mitt. Har du splodd? Nå! Ah! Er det et nei? Er det vanskelig å kommunisere med meg, eller? Veldig, veldig kort oppsummert. Jævlig spill. Håper jeg spiller her. Nå orker jeg spiller mer av spillet her, for det er så jævlig egentlig. Jeg har spilt det her i 15 minutter. Jeg bare pinet meg selv 15 minutter. Helt forferdelig. Jeg vil si tusen takk for å se videoen. Ta gjerne en stor tommel opp på videoen hvis du likte den. Ta gjerne en kommentar om du har følt det. Og ta gjerne å abonner på min kanal hvis du ikke har gjort det. Og så snakkes vi til en annen gang. Ok, ha det godt da. I promise.